Hei alle sammen, og velkommen til Klimastua-webinar om iskanten og klimasøksmål til Høyesterett. Jeg heter Helga Lerklund, og jeg er fagrådgiver i Naturvernforbundet. I Klimastua i dag så kommer vi til å ha tre korte presentasjoner, og deretter så går vi over til spørsmål. Dersom du har noen spørsmål til en av presentasjonene, så kan du skrive ned spørsmålet i chatten, og så tar vi de helt til slutt. Det samme gjelder dersom du har noen gode ideer eller innspill til hvordan vi kan jobbe med disse sakene fremover, særlig med tanke på at hverdagen har blitt litt annerledes, og at det ikke er mulig med fysiske møteplasser på en god stund fremover. Men nå, aller først, så tenkte jeg å gi en kort statusoppdatering på iskanten, som har vært veldig mye i media i det siste. For på fredag så kom regjeringens forslag til oppdatert forvaltningsplan for de norske havområdene. Denne planen den legger grunnlaget for all aktivitet i havene våre, og er derfor utrolig viktig. Og den aller største kampsaken denne gangen, det har uten tvil vært spørsmålet om oljevirksomhet innenfor iskantsonen. Og som du kanskje har sett i mediebildet, så er ingen fra miljøbevegelsen særlig fornøyd med regjeringens sitt forslag. Iskanten, det er ikke en kant, slik man kanskje skulle tro. Iskanten, eller iskantsonen, som er den mer korrekte faglige betegnelsen, er overgangen fra is til åpent farvann. Ifølge Polarinstituttet så er det ikke bare selve isen som er viktig for liv i Arktis, men hele overgangssonen fra fast is til åpent farvann er et økologisk hotspot for liv i Arktis. I hele det området her så er det utrolig mange arter som bor, lever, spiser, jakter og formerer seg. Alt fra dyre- og planteplankton og hoppekreps til seler, hvaler og sårbare sjøfugler. Derfor så har alle de miljøfaglige etatene, det vil si Miljødirektoratet, Havforskningsinstituttet og Norsk Polarinstitutt, anbefaler at hele iskantsonen defineres som et sårbart og verdifullt område. De anbefaler derfor at man setter iskantgrensa så langt sør som det er sjanse for at det kan forekomme is, det vil si maksimal isutbredelse, altså den grønne linja. Problemet for regjeringen er bare at den grensa her, den kommer i konflikt med tidligere tildelte oljeblokker. Og det er jo litt merkelig da, når det har vært bred enighet blant alle partiene på Stortinget om at man ikke skal bore etter olje ved iskanten. Og så er det altså likevel tildelt blokker der. Så da er jo spørsmålet hvordan regjeringen egentlig kunne havne i denne situasjonen her. Og for å forstå det, så tenkte jeg at vi skulle se litt på historikken bak. I 2015 så skjedde det nemlig to viktige ting. Den 20. januar så lyste regjeringen med Erna Solberg uten nye oljeblokker gjennom 23. konsesjonsrunde. Flere av disse blokkene var i konflikt med iskantgrensa fra den da gjeldende forvaltningsplanen fra 2011, altså den lilla linja. Og det skulle jo egentlig ikke vært mulig, for i samarbeidsavtalen som Venstre og KrF hadde med regjeringen, så sto det at regjeringen ikke skulle bore ved iskanten. Samme dag så varslet i midlertid klima- og miljøminister Tine Sundtoft at de ville komme med en oppdatering av definisjonen av iskanten. De mente nemlig at på grunn av klimaendringene så har isen trukket seg lenger nord, det vil si ved den røde linja. Samme våren så legger regjeringen fram en egen iskantmelding med nye beregninger som viser at jo da, iskanten den har trukket seg lenger nord. Problemet med denne definisjonen fra regjeringen er at den på ingen måte baserte seg på et faglig grunnlag. Det var snarere en politisk bestemt grense. Den fulgte altså ikke anbefalingene fra for eksempel Norsk Polarinstitutt, som allerede i 2014 anbefalte at man burde legge en maksimal og minimum isutbredelse til grunn. I tillegg så er det jo litt rart da, å lage en hel stortingsmelding bare for å oppdatere definisjonen av iskanten.
Og regjeringa ble derfor også kritisert for at de heller burde tatt det her som en del av en større helhetlig revidering av forvaltningsplanene. Så enden på visa, den ble at iskantmeldingen ble sendt tilbake med beskjed om at de skulle komme en oppdatert definisjon av iskanten, som skulle basere seg på et vitenskapelig, faglig grunnlag, måtte komme i forbindelse med revideringen av forvaltningsplanene. Siden nye grenser ble avvist, så burde man jo også da vente med å tildele oljeblokker i det området her, til hele denne definisjonen av iskantsonen var endelig avklart. Men dessverre så godtok likevel Venstre og KrF det her, og Natur og Ungdom og Greenpeace, de varslet da klimasøksmål mot staten. Så denne våren har altså forvaltningsplanene blitt revidert på nytt, og i den forbindelse så fikk regjeringen da presentert oppdaterte forskningsresultater fra alle våre fremste havforskere. Dette faggrunnlaget underbygger det Polarinstituttet har sagt hele tiden, og det er at hele iskantsonen er viktig for de naturverdiene som vi ønsker å bevare. De anbefaler derfor at iskantgrensa bør settes så langt sør som det her. Men ikke alle har vært enige i det her. Oljedirektoratet har for eksempel på sin side ment at man heller burde basere seg på den politiske definisjonen fra 2015, som flytter grensa mye lenger nord, og som da vil gi større letearealer til oljeindustrien. Og i stedet for å da lytte til de faglige rådene, så har regjeringen landet på et slags kompromiss som på ingen måte har noen faglig forankring, det vil si den røde linja her. Denne grensa, den ligger tilfeldigvis nesten akkurat på samme sted som den fra 2011, men tilfeldigvis også akkurat litt lenger nord for de oljeblokkene som ble tildelt. Men kampen er ikke over. Regjeringens forslag, det må få flertall i Stortinget. Så her har vi jo noen muligheter til å jobbe opp mot spesielt Arbeiderpartiet. I tillegg så har vi jo saksøkt staten for å tildele disse oljeblokkene. Og denne uken her så fikk vi vite at saken går hele veien til Høyesterett. Og det tenkte jeg at Andreas Randøy, nestleder i Natur og Ungdom, skulle få lov til å fortelle litt mer om. Og Andreas, hva er det som vil skje i Høyesterett? Nå har vi jo fått lov til å komme til Høyesterett, og det er vi veldig fornøyd med. Det er bare et fåtall saker som ber om å komme til Høyesterett som får lov til å gjøre det. Så det vi skal gjøre nå, det er jo egentlig å ta klimakrisa til Høyesterett. Mange av de blokkene som er i, altså oljelisensene som er i iskantsonen, altså der den faktisk er, ikke der hvor politikerne sier at han er. Mange av de har vi saksøkt og skal forsøke å stanse når vi skal til Høyesterett. Og sannsynligvis kommer vi i Høyesterett om et halvt år. Så er vi også veldig fornøyd med at det blir en plenumsbehandling. Det betyr at alle høyesterettsdommerne skal behandle saken. Det er veldig sjeldent. Det er 2 år siden sist gang det var en plenumsbehandling, og det er forbeholdt veldig viktige saker. Så vi er glad for at vi blir tatt så seriøst når vi krever at vår rett til et levelig miljø blir håndhevd av staten. Ja, dette viser jo hvor viktig prinsipiell sak det her er. Hva slags aktiviteter er det som er planlagt nå fram mot Høyesterett, og som folk kan være med på? Ja, det blir jo litt annerledes nå som ikke vi kan gjøre ting fysisk. Men vi har lagd et program som heter Klimasøksmålsambassadør. Det er sånn at man kan melde seg opp for å promotere klimasøksmålet litt ekstra. Så det kan man gjøre enten man er tilknyttet en av organisasjonene som saksøker, sånn som Natur og Ungdom, Greenpeace, Naturvernforbundet, Besteforeldrenes klimaaksjon, eller man kan være en privatperson som brenner for klimasøksmålet. Så hvis man vil være med på det, så skal jeg linke i kommentarfeltet til påmeldingsskjemaet.
Og da får man litt ekstra informasjon om hva som skjer, og hvordan man kan spre klimasøksmålet til sitt lokalsamfunn. Det høres jo veldig bra ut. Og vi jobber jo ganske hardt, både politisk og juridisk, for å stoppe oljeboring i nordområdene og ved iskanten. Men så er det jo et spørsmål, og det er jo om det i det hele tatt noen gang vil lønne seg økonomisk å starte oljeproduksjon i de områdene her. Og Knut Einar Rosendal, du er samfunnsøkonom og professor ved NMBU. Hvordan er egentlig utsiktene for lønnsom olje- og gassproduksjon i Barentshavet fremover? Nå hører vi deg ikke. Nå var det bedre. Da skal jeg prøve å dele skjermen min. Sånn. Takk for invitasjonen. Når det gjelder utsiktene for olje- og gassproduksjon i Barentshavet, så er det tre spesielt viktige faktorer som spiller inn. Det ene er hva som vil skje i olje- og gassmarkedene fremover, spesielt oljeprisen. Og så er det situasjonen i Barentshavet, altså hvor mye olje og gass er det, og hvor mye koster det å hente opp denne. Og så er det rammebetingelsene på norsk sokkel, både dette med iskanten og tildeling av lisenser, men også skattesystemet for olje- og gassproduksjon. Oljeprisen har, som de fleste har fått med seg, den har stupt etter nyttår. Da vi feiret nyttår, så var den nesten 70 dollar per fat. Den siste uka så har den jo variert sånn rundt 20 dollar. Og gassprisen i Europa har også falt veldig. I fjor sommer så snakket man om rekordlave priser på gass i Europa, men nå er prisen enda lavere. Og grunnen til dette er jo selvfølgelig denne koronapandemien. Koronakrisen som har gjort at mange land i verden, de fleste land i verden, har stengt ned samfunnet i større eller mindre grad. Mye mindre reising, mye mindre økonomisk aktivitet. Så det internasjonale energibyrået tror at oljeforbruket i verden i andre kvartal i år, altså april-juni, vil falle med ca. 25%, fra 100 millioner fat per dag til 75 millioner fat per dag. Og da er vi nede på det nivået vi hadde for ca. 20 år siden. Produksjonen derimot har ikke falt like mye. I starten av året så snakket Saudi-Arabia faktisk om å øke produksjonen sin. Etter hvert så har de heller inngått en avtale med blant annet Russland om å redusere produksjonen noe, men mye mindre enn fallet i etterspørselen. Så nå er det en stor oppbygging av oljelagre rundt om i verden. Oljelagrene er i ferd med å gå fulle. Så er spørsmålet hva skjer fremover, og det er jo usikkert selvfølgelig, og ikke minst i oljemarkedet så er dette usikkert. For det første så er det spørsmålet om hvor lenge denne pandemien vil vare, hvor lenge vil de ulike landene stenge ned store deler av økonomien. Og energibyrået tror at etterspørselen vil være lav hele året, men ikke så lav etter sommeren som det den er nå. Og så har vi da oljelagrene som er fulle, så dette er med på å holde prisen nede ganske lenge. Så er spørsmålet hva skjer etterpå når vi er ferdig kommet forbi denne pandemien, denne koronakrisen. Mange tror at vi vil ha en økonomisk nedgangstid ganske lang tid etterpå, og det er jo med på å holde etterspørselen etter energi, inkludert olje, nede. Så vi vil kanskje fortsette å fly mindre en god stund fremover. Det kan jo også hende at vi vil bruke mindre kollektivtransport, sånn som vi gjør nå, og at det blir mer privatbilisme som trekker litt andre veien. Men forbruket av olje vil nok holde seg lavere enn det ellers ville gjort en god stund fremover. Og så er det spørsmålet om hva produsentene gjør, hvordan de reagerer, om de vil klare å holde ned produksjonen for å få prisen litt opp igjen slik de ønsker. Og så er det selvfølgelig også viktig hva myndighetene gjør. Vil de bruke denne anledningen til å få fortgang på det grønne skiftet som vi snakker så mye om, og satse mer på klimavennlige teknologier og klimavennlige næringer. Denne diskusjonen har vi i Norge, og vi har den også i mange andre land. Nobelprisvinner i økonomi, Paul Romer, har uttalt at «You never want a serious crisis to go to waste». Og det blir spennende å se i hvilken grad de ulike landene vil følge opp dette. De som driver og handler i fremtidsmarkedet for olje, hvis du ser på prisene der, så stiger prisen på olje gradvis
fram til ca. $50 i 2027, så det en gradvis økning fra dagens nivå, men det fortsatt en del lavere enn det den var ved nyttår. Så vi kan nok se for oss mest sannsynlig at oljeprisen vil holde seg relativt lav en god stund fremover. Men som sagt, det vanskelig å spå. Og så var det Barentshavet. Det har vært petroleumsaktivitet der i mange år, men det bare to felt som i produksjon. Det ene Snøhvit, som et stort gassfelt, og det ligger langt nede mot, eller ikke så langt fra land. Og så har det Goliat, som et middelstort oljefelt, som også ligger i samme område. Goliat har ikke vært et spesielt vellykket felt. Dårlig lønnsomhet og en del problemer med feltet. Snøhvit har mye gass, men problemet med gass i Barentshavet at det så langt fra markedet. All gass i Norge, bortsett fra Snøhvit, fraktes i rør ned til Europa, men det går ikke noen gasser opp til Barentshavet. Så i stedet så blir den gassen kjølt ned til med nesten 200 grader, sånn at den blir flytende, og så fraktes den på skip. Og denne prosessen veldig dyr. Så hvor lønnsomt Snøhvit-feltet faktisk det litt usikkert. Så kommer det snart et stort oljefelt til, Johan Castberg. Det ligger litt lenger nord. Det lønnsomt, i hvert fall hvis oljeprisen tar seg opp igjen noe. Så det gjort et stort oljefunn, Wisting, for 7 år siden. Det ligger mye lenger nord, men det ligger litt sør for iskanten, også den nedre iskantgrensen. Men utover det så det ikke funnet så mye i Barentshavet hittil. Og spesielt det funnet lite i Barentshavet sørøst, som det området som klimasøksmålet gjelder. Oljedirektoratet har tro på at det en del uoppdagede ressurser i Barentshavet. De har mest tro på at det gass. Det høres ut som vi må bare rett og slett håpe at det ikke blir noe funn lenger nord. Ja, det vil ikke jeg uttale om hva man skal håpe på, men jeg kan jo også si at det en del ulemper med Barentshavet. Og det først og fremst dette med infrastruktur, at det lite infrastruktur og at det langt fra markedet. Og det jo særlig viktig for gass som innenfor med Snøhvit-feltet. Og så det også selvfølgelig et barskt klima, jevnfør det med iskantsonen. Og ifølge oljedirektoratet så det høyere borekostnader i Barentshavet enn i for eksempel Nordsjøen. Og så det et tredje element, at det stadig flere internasjonale storbanker som har sagt at de ikke vil finansiere olje- og gassvirksomhet i Arktis. Og sist ute var Morgan Stanley som kom med sånn uttalelse forrige uke. Så som du var inne på litt før, så ikke utsiktene for olje- og gassaktivitet i Barentshavet så veldig lyse som det ser ut nå, med noen unntak. Men igjen, det vanskelig å spå om både olje- og gassmarkedene. Akkurat. Men nå har jo regjeringen kommet med en krisepakke, og de har også tenkt å komme med en krisepakke for oljenæringen. Og i den forbindelse så har Norsk olje og gass, altså den interesseorganisasjonen for oljenæringen, de har kommet med forslag om å gjøre noen midlertidige endringer i petroleumsskatten. Hvordan vil de her forslagene kunne påvirke lønnsomheten for olje- og gassprosjektene fremover? Ja, det et veldig godt poeng, veldig viktig spørsmål. Vi har et eget skatteregime, et eget skattesystem for olje og gass, og grunnen til det jo at mye av olje- og gassproduksjonen veldig lønnsom, og dette ressurser som tilhører det norske folk, og da det viktig at det norske folk får mesteparten av det overskuddet, og det jo derfor vi har det store oljefondet vårt. Samtidig dette skattesystemet veldig komplisert, masse forskjellige regler. Finansdepartementet har i mange år hevdet at dette skattesystemet gjør at petroleumsskatten et investeringsvennlig system. Det betyr at det stimulerer til mer investeringer i olje og gass enn i resten av økonomien. Men så har oljeselskapene og oljebransjen vært uenige i dette. Men som du nevnte, nå har det kommet et nytt forslag fra Norsk olje og gass som Stortinget nå skal diskutere og som regjeringen vurderer. Fordelen med det kan du si at det mindre komplisert. Det mye lettere å vise at dette forslaget helt klart investeringsvennlig, altså at det stimulerer investeringer i olje og gass framfor andre investeringer i norsk økonomi. Jeg skal prøve å forklare veldig kort hva det går ut på.
Det innebærer at selskapene, oljeselskapene, skal betale ca. 12% av investeringskostnadene, og så er det staten som betaler resten gjennom skattesystemet. Når det gjelder inntektene, så skal selskapene motta 22% av disse, og staten motta da resten 78%. Så som dere ser, så betyr dette da at selskapenes andel av inntektene er nesten dobbelt så høy som selskapenes andel av kostnadene, investeringskostnadene. Og det betyr jo at denne ordningen, hvis den går gjennom, hvis den blir fulgt opp, så vil det være en svært gunstig ordning for oljeselskapene. Jeg skal også ta et eksempel for å illustrere det enda tydeligere. Hvis vi tenker oss at vi har et prosjekt med en investeringskostnad i år på 1 milliard kroner, og at det gir inntekter de fem neste årene på 200 millioner kroner hvert år, så totalt 1 milliard, da har vi 1 milliard ut, og så har vi 1 milliard inn, så det blir akkurat null netto. Så vi kan si at den årlige avkastningen er 0%. Og et slikt prosjekt er jo helt klart ulønnsomt før skatt. Da er det bedre å putte denne milliarden i banken og få noen renter. Men hvis dette er et oljeprosjekt og et oljeselskap som bestemmer seg for å gjennomføre et sånt prosjekt, så blir det plutselig svært lønnsomt for dem på grunn av skattesystemet. Det vil faktisk gi en årlig avkastning på hele 24%. Mens for staten derimot, så blir dette et skikkelig underskuddsprosjekt. Staten vil gå med stort underskudd med en årlig avkastning på minus 4%. Så dette viser at det forslaget som ligger på bordet nå, det kan fort gjøre at man får investeringer i olje og gass som blir svært lønnsomme for selskapene, men veldig ulønnsomme for staten. Og bare for å si det, andre bedrifter som betaler vanlig skatt, da vil et sånt prosjekt være ulønnsomt både før og etter skatt. Så et sånt forslag vil jo i så fall være ganske paradoksalt, at man skal i praksis stimulere investeringer i olje og gass framfor andre investeringer når man samtidig ønsker å få til et grønt skifte i økonomien. Det var det jeg hadde kommet. Tusen takk. Da går vi over til spørsmål. Vi kan ta spørsmål til Knut Einar Rosendal først. Det ene er om du har noe tro på at dette forslaget til norsk olje og gass vil gå igjennom på Stortinget. Og det andre er hva med olje- og gassproduksjon i et klimaperspektiv. Altså, hvordan ser du det her i sammenheng med Parisavtalen og de forpliktelsene som Norge har framover? Ja, hva som skjer på Stortinget, det synes jeg er litt vanskelig å vurdere. Det er jo noen av partiene har sagt hva de mener om det, og noen er for og noen er mot, og så er det flere partier som ikke har sagt helt klart hva de ønsker, så det gjenstår å se. Det er litt vanskelig for meg å gjette på det. Men det blir selvfølgelig veldig spennende å følge. Når det gjelder klimaeffektene, når det gjelder Norges klimamål, så er de først og fremst knyttet til våre egne utslipp. Og da vil jo økt aktivitet i Barentshavet, eller tenkte du nå på skatteforslaget, eller tenkte du på Barentshavet spesifikt? Jeg tror det er ment Barentshavet spesifikt. Ja. Ja, det er klart, økt aktivitet der oppe vil innebære økt utslipp. Og for eksempel Snøhvit-feltet som er der i dag, som produserer gass, de må da som sagt kjøle ned gassen til den blir flytende, og det er en veldig energikrevende aktivitet som innebærer store utslipp. Og mye av produksjonen også vil jo innebære en del utslipp, sannsynligvis. Men så er det jo også i tillegg det momentet at spesielt for olje, når vi eksporterer olje, så vil jo det føre til økte utslipp i utlandet. Og selv om det kan delvis gå på bekostning av produksjon fra andre land, så er det stor sannsynlighet for at nettoeffekten blir økte utslipp i utlandet, fordi det fører til noe høyere forbruk av olje. Tror du landene i EU er på vei til å redusere sine klimagassutslipp, sånn at det kan gi konsekvenser for Norge? Eller er det sånn som norsk olje og gass sier, at verden kommer til å trenge norsk olje og gass i lang tid fremover? Altså når det gjelder EU, så har de veldig klare planer og veldig ambisiøse planer for å redusere utslippene. Og de har jo også sagt at de ønsker å redusere bruken av gass på sikt.
sånn for gass, norsk gasseksport generelt, så jo det dårlig nyhet fra gasselgerne sitt ståsted, at vi kan fort se lave gasspriser i EU på sikt, fordi at de satser mye mer på fornybar energi. Når det gjelder gass fra Barentshavet, i den grad det blir det, så vil jo den kunne selges også andre steder, men som vi var inne på, så det å satse på gass i Barentshavet, det skal mye til for at det blir lønnsomt. Når det gjelder hvorvidt verden trenger norsk olje og gass, det klart det vanskelig å slutte å bruke fossil energi, inkludert olje og gass, på kort sikt. Men verden vil klare seg helt fint uten norsk olje og gass. Det helt klart. Takk skal du ha. Da har vi fått et spørsmål til Andreas fra noen som lurer på om hva vil skje dersom vi vinner i Høyesterett, og hva vil skje dersom vi taper? Hvilke konsekvenser vil det ha for å arbeide videre? Ja, hvis vi vinner, så blir alle oljelisensene i det som kalles 23. konsesjonsrunde trukket tilbake. Det var en runde hvor regjeringen delte ut mange oljelisenser i Barentshavet. For første gang på 20 år så åpnet man et helt nytt område og delte ut de nordligste oljelisensene noen gang. Så de blir trukket tilbake, og så har det jo kommet en konsesjonsrunde etter det. Og da er det litt uklart hva som ville skjedd med den. Det kommer nok litt an på begrunnelsen for hvorfor vi vinner. Hvis vi taper, så er vi jo egentlig tilbake der hvor vi er i dag. At det er ikke et brudd med grunnlovens miljøparagraf for å bore etter olje i Arktis. Så det vil egentlig ikke endre så mye. Men da må vi jo fortsette å kjempe kampen på andre måter. Men hvis vi taper, vil ikke det kunne... Dette er jo egentlig et litt juridisk spørsmål, men... Hvis vi taper, vil ikke det kunne skape presedens, sånn at man også i senere søksmål mot staten da vil ha mindre å si? Altså at man da risikerer å tape flere? Ja, vi tror jo at hvis det kommer et nytt søksmål om akkurat det samme, så har det jo satt presedens. Men i dag har grunnlovens paragraf 112, altså miljøparagrafen, mener vi veldig lite å si. Det er veldig uklart hva slags ting som egentlig kan bryte den loven. Så vi håper jo at selv hvis vi taper, at retten kan klargjøre hvor den skranken ligger. Hva slags ting er det som vil være et brudd mot denne loven. For akkurat nå så ser ikke vi at den hjelper noe særlig. Så er det et spørsmål, vil det bli flere klimasøksmål i verden fremover? Er det en risiko for at Norge kan bli saksøkt av mennesker i andre land, eller at andre land kan saksøke for eksempel Equinor for forurensende oljeaktivitet fremover? Ja, jeg tror vi kommer til å se flere klimasøksmål fremover, og det er ganske mange. Det var en rapport fra FN som viste at det var flere tusen klimasøksmål som pågår rundt om i verden i dag. Mange av de kommer aldri til retten, og mange av de taper, men noen av de vinner også. Og etter hvert som klimaendringene går over fra, altså sånn som vårt søksmål, det dreier seg om å hindre at klimaendringene blir så ille at grunnlovens paragraf 112 er brutt. Men etter hvert som det blir snakk om sånn skade, hvor folk mister hus og hjem, så kan man jo gå inn i mer konvensjonell juss. Hvem er det som har ansvaret for at du mister huset ditt på grunn av en skogbrann eller en flom som er så stor som man er på grunn av klimaendringer? Og da har jo Norge et ansvar. Så det blir jo spennende å se. Det har fått inn et spørsmål som er til dere begge to. Mange argumenterer for at alle begrensninger til oljenæringen går utover arbeidsplasser, spesielt nå i koronakrisa.
Så hva egentlig alternativene? Det noen klare alternativer, for eksempel for leverandørindustrien? Finnes det noen gode systemer for å omstille arbeidere fra olje til bærekraftige næringer? Eller må vi bare fortsette med samme gamle, fordi det er det eneste vi har? Vil du begynne, Knut Einar? Det er et godt spørsmål. Jeg tenker at det er mange ting som leverandørindustrien er flinke på og kan gjøre som ikke handler om olje- og gassproduksjon. Det har vært mye fokus på maritime næringer og bygge for eksempel på havvindprosjekter. Det er veldig liten skala i dag selvfølgelig, det tar tid å skalere opp. Vi har snakket om karbonfangst og lagring, hvor det er noen prosjekter som man diskuterer nå. Satsing på hydrogen og så videre kan være et prosjekt. Men det tar tid å omstille seg selvfølgelig. Så hva som er akkurat den rette politikken for å få til denne overgangen sånn på kort sikt, det er vanskelig å si, synes jeg. Vi er opptatt av at Norge må slutte med olje- og gassproduksjon uansett. Hvis verden når klimamålene og slutter med fossil energi innen 2050, så kommer jo Norge i et problem. Da har vi investert i oljerigger som ikke kan produsere lønnsom olje. Og da tror jeg det ville vært bedre for de som jobber i den næringen, om man tidligere i prosessen, mer enn nå, hadde laget en plan for hvordan man kan fase ut den industrien på en rettferdig måte. Så har det blitt laget rapporter, det er en som heter 100 000 klimajobber, fra Samfunnsøkonomisk analyse, som viser at hvis man faser ut oljenæringen tidligere enn det som ville vært lønnsomt, så er det ikke arbeidsplasser som blir det store problemet for Norge. For det er mange ledige jobber som nordmenn kan ta. Det større problemet er at vi hadde tapt mye penger på det. Så jeg tror at det er det dette egentlig handler om. Det handler om, skal vi prioritere klima og miljø, eller mer penger til statskassa? Så har vi fått inn et spørsmål om iskanten. Hva er veien videre nå for iskantdebatten på Stortinget? Er det noen muligheter for å gjøre endringer i regjeringens forslag? Og da kan jeg jo si at saken trolig vil bli behandlet på Stortinget nå før sommeren. Det har vært noen partier, for eksempel SV, som har jobbet for at det skal bli utsatt i høsten. Mest fordi at det er vanskelig å skulle gjennomføre høringer digitalt, og fordi man ikke har den muligheten til å møtes fysisk. Men trolig så ser det ut til at saken vil bli behandlet på Stortinget nå før sommeren. Og regjeringen har jo ikke flertall, sånn at de er nødt til å støtte seg på andre partier i Stortinget. Nå virker det som at de først vil henvende seg til FRP. Det er litt dårlig nytt for oss. Fordi at de ønsker jo i utgangspunktet egentlig en definisjon av iskanten som gir større leteareal til oljeindustrien. Det kan virke som de er relativt fornøyde med regjeringens kompromissforslag. Så dersom de går med på dette, så er det vanskelig for oss å påvirke. Men dersom det ikke skulle komme enighet med FRP, så da må regjeringen støtte seg på for eksempel Arbeiderpartiet. Og Arbeiderpartiet har vært veldig klare på både at man skal lytte til de miljøfaglige rådene, men også at man skal ta spesielt hensyn til naturverdiene ved iskantsonen, sånn at det kan jo tyde på at man der kunne hatt en mulighet til å påvirke i hvert fall Arbeiderpartiet. Så det er det vi må prøve å gjøre fremover. I tillegg så må vi jo bare være helt tydelige på at det er helt uakseptabelt at man ikke lytte til miljøfaglige råd, men at man finner på sin egen vitenskapelig definisjon, tror at man ikke kan legge faggrunnlaget til grunn. Så det er en tøff sak, det er vanskelig, men vi må bare gjøre vårt beste, og vil veldig gjerne ta imot innspill til hvordan vi kan jobbe politisk fremover.
se. Så har det kommet et spørsmål fra Espen. 2020 representerte det fjerde tiåret på rad hvor Norge var langt unna å nå sine klimamål. I Urgenda-saken uttalte Court of Appeal at den nederlandske staten ikke kan bruke et argument som ligner på «Vi utgjør bare en dråpe i havet, så derfor vil det ikke være verdt det». På side 19 i lagmannsrettens dom uttaler de og legger vekt på at Norges utslipp er marginal sammenlignet med det globale. Er ikke dette svært begrenset tolkning av lagmannsretten? Jo, det er jeg jo helt enig i. Og det som er rart er at tidligere i dommen så skriver de til og med at man må se utslippene som en del av helheten. At å slippe ut klimagasser når det ikke er en klimakrise, det blir på en måte, det er ikke et brudd med 112. Så det er jo ganske rart, og jeg er helt enig at det er en veldig snever tolkning. Så er det et spørsmål til Knut Einar. Et av hovedargumentene i klimasøksmålet var at det var saksbehandlingsfeil i Stortingets behandling av beslutningen om 23. konsesjonsrunde. Dine analyser har jo vist at tall for fremtidige inntekter fra oljeutvinning i Barentshavet var svært overdrevet, delvis på grunn av grunnleggende feil i utredningene. Hvordan kan vi unngå slike feil i utredninger i fremtiden? Mikrofonen. Ja, det stemmer det. Det ble gjort flere grove feil og unøyaktigheter i konsekvensutredningen og også stortingsmeldingen i forbindelse med åpningen av Barentshavet sørøst. Og jeg håper at de har lært av dette. Den viktigste feilen var jo selve det at de glemte å beregne nåverdi av fremtidige inntekter og kostnader ved aktiviteten, og det gjorde at nettoinntektene så mye større ut på papiret enn det de egentlig var. Så det må vi bare regne med at dette var en forhåpentligvis en engangsblemme fra departementets side og de andre som var involvert. Og så er det viktig at vi alle er med og går gjennom slike konsekvensutredninger når de kommer på bordet. Det er jo lett at man fokuserer veldig på de miljøaspektene ved det, og de er jo ofte grundig gjennomgått i konsekvensutredningene, men i dette tilfellet her så tror jeg det var veldig få som så etter på de økonomiske beregningene som lå til grunn før vi begynte å se på de forbindelse med klimasøksmålet. Da har vi fått inn et spørsmål til meg og Andreas. Har Norges planer om oljeboring i Barentshavet Arktis påvirket andre land til også å ville bore der? Hvordan ser det ut globalt med oljevirksomhet i Arktis? Jeg vet ikke om du vil starte, Andreas. Ja, det er jo veldig interessant, fordi at det er vel få land som har såpass stor oljevirksomhet i arktiske havområder. Både i Kanada og i USA så har man jo både sett at en del selskaper har trukket seg, at banker ikke ønsker å finansiere oljeboring i disse områdene. Russland har jo også sett på hvordan man kan drive med oljeboring lenger nord i sine områder, men de har på nær langt kommet så langt som Norge. Sånn at det har jo ofte satt seg en sånn der inntrykk av at hvis ikke vi bor etter olje i Arktis, så kommer Russland til å ville gjøre det. Men sånn som det er i dag, så er det egentlig bare Norge som har kommet såpass langt, og som har drevet letevirksomhet og har reelle planer om oljeboring ved iskanten. Nå er jeg litt usikker på situasjonen akkurat i USA. Under Obama så ble det jo klart at man ikke skulle ha oljeboring. Det har vel Trump gått tilbake til. Men
sånn som situasjonen i dag, så det vel ikke mange planer for å realisere prosjekter der. Jeg vet ikke om du har lyst til å si noe mer, Andreas? Det virker som at Norge veldig i front, og sånn som jeg har forstått det, det ikke noen konkrete planer i USA for oljeboring i Arktis. Så det jo ganske spesielt. Så det et spørsmål til Knut Einar. Dette tror jeg det siste vi rekker. Du og flere samfunnsøkonomer har tatt i åre for en avtale mellom oljeproduserende land, hvor de blir enige om at de skal bli enige om felleskutt i produksjon for klimaskyld. Har sjansene for en sånn avtale blitt bedre eller verre med koronakrisa? Ja, godt spørsmål. Det i hvert fall interessant å se at i forbindelse med denne krisen så har oljeproduserende land i enda større grad gått sammen for å prøve å holde igjen på produksjonen. At man til og med Norge nå vurderer jo om de skal gå med på å kutte i produksjonen. Formålet jo da selvfølgelig ikke klima, men det for å få oljeprisen opp igjen. Men det viser jo at landene som produserer olje har en felles interesse av å holde igjen på produksjonen for å få en høyere pris, og da vil jo det også føre til at man får lavere oljeforbruk. Hvis mange land går sammen om å holde produksjonen nede, så går prisen opp, og så går forbruket ned, og så får man redusert utslippene. Så jeg tenker at mulighetene for det har økt noe. Så det selvfølgelig også avhengig av at man har politikere i de sentrale landene som er opptatt av klimaproblemet. Og det gjelder jo ikke minst USA. Tusen takk. Det tror jeg var det siste spørsmålet vi rakk. Så da vil jeg takke både Knut Einar Rosendal og Andreas Randøy for at dere kunne delta på dette webinaret. Så til dere som ønsker å engasjere dere videre i klimasøksmålet til Høyesterett, så vil jeg bare minne om at det mulig å bli klimaambassadør, sånn som Andreas fortalte. Og det skal være da en påmeldingslink i kommentarfeltet. I tillegg så det mulig å melde seg på et nyhetsbrev for å få siste nytt og oppdatert informasjon om klimasøksmålet. Den lenken skal vi også legge inn i kommentarfeltet. Det mulig den ligger der allerede. Og så det også mulig å være med i Naturvernforbundets klimaforum på Facebook. Det da en egen gruppe for de av dere som opptatt av klima og olje, og som ønsker å være engasjert i ulike saker på klima. Så da gjenstår det bare å si tusen takk for oppmerksomheten. Og så håper jeg mange av dere blir med oss i kampen videre. Tusen takk!